på Karuna Detox i 4 dager nå. Jeg var virkelig redd når jeg kom. Jeg var redd for hva kroppen min skulle oppleve, hvordan jeg skulle takle det her. Men det har gått utrolig bra med veiledning fra Skjold. Hun fantastisk og veileder gjennom alle parter og hva man på en måte opplever og hva som naturlig å oppleve på en detox. Så det absolutt å anbefale.